Gang på gang at de villige til å ofre sine egne kvinner og barn. Vi samlet i dag til protest mot krig. Vi samlet ikke for å feire Israels krigføring i Gaza, som Arbeiderpartiets stortingsrepresentant Freddy de Ruiter sa i sitt oppvikleri mot oss. Ondsinnet blir Israel fremstilt som barnemordere, selv om til og med tallene fra Hamas-myndighetene, som i Norge blitt hvitvasket av som om de kommer fra FN, de viser jo at andelen drepte barn mye lavere enn kunne utrope Israel til alle statsterroristers far og mor. En programleder i NRK ville forstått med en gang å rette et overtramp når en journalist i direktesending maler fram bilder av masse nervøse. Dere får lese mer på mif.no, og vi kan love at det kommer mye mer mediekritikk i ukene som kommer. Det mange overtramp fra denne siste pågående krigen som vi ikke ferdige. Vi bryter den en time etterpå. Det som nå finner sted på Gaza er ikke en krig mot palestinerne som sådan. Det er en krig mot terroristorganisasjonen Hamas. Hamas, det stikk motsatte. De gjør det de kan for å sette Gazas sivilbefolkning i fare. De bruker dem i sin kamp mot Israel, og de skyver dem foran seg og opptrer slik feige terrorister. Så i løpet av den tiden så var vi faktisk i bomberom 7 ganger. Og vi var også så heldige, kan man si, å få lov å komme ned til en utskytningsrampe hvor de har Iron Dome. Og snakke med den hele tiden, veldig ofte når dette her skjer. Det er da altså så mange ganger at de må løpe til bomberom og søke tilflukt. Vi var så tverrpolitiske gruppa Israels venner på Stortinget. Det er en gruppe som ikke utelukker at man også er palestinavenn. Det vi har felles, det er at vi anerkjenner Israels rett til å eksistere som stat og leve i fred med sine naboer. Israels hjemland, som ble opprettet med bakgrunn i en plan fra FN, de vil utslette staten Israel. Det vil vi ikke og kan ikke godta. Jeg deltar her i dag som en fredsvenn. Midtøstens folk har lidd alt for lenge under alt for mange kriger. Derfor er mitt engasjement mot ideen som du handler rett om mennesker på flukt. Tenk på det som skjer i Irak. Den islamistiske gruppa ISIL er så brutal at selv Al-Qaida tar avstand i fallet. Om fred, politisk fred, ytringsfred, forskning og utvikling, næringsutvikling og så videre. Israel er ikke et problem i Midtøsten. Israel er det som er rett i Midtøsten. Så nå hinder for fred. Men at 200-300.000 jøder bor i de områder som en gang kan komme til å ligge i en fremtidig egne problemet, det er Israels okkupasjon. Hvis bare Israel kan trekke seg tilbake til 1967-grensen, da blir det fred. Og dette er nok også dessverre norsk UDs offisielle syn. Så de tok under 67-krigen. Og det alene utgjør ca. 90% av territories occupied. Så dette gjorde de som et ledd i en fredsavtale med Egypt. Så Israel har dermed langt på vei oppfylt dette kravet fra resolusjon 242. Den siste talen har også opplevd at Hamas-terrorister de siste uker har avfyrt en rekke raketter i retning av hans nære familie. Bare det... tragic suffering that was caused by a war that should have never happened. When Hamas began firing,
they could not have been more wrong. Because Israel always has, and always will, defend itself from those who seek to harm it, with a determination you find only in those whose ultimate... A day will come, and instead of fighting, we'll start helping one another to live in dignity and in freedom. Yes. That day will come. It's up to Hamas to disarm and to recognize Israel. And for the sake of Palestinian children and Israeli children, let that day be today. Thank you. Kveldens aller siste høydepunkt, som vi avslutter med, så skal dere få med dere tre viktige ting. Og for det første, hjertelig tusen takk til hver enkelt som møtte opp. Tusen takk. Veldig imot Vivi tilbake på trompet, og solist Trine Øyen som leder oss I sangen.